Nej, lyd är viktigt för oss. Att lyd kan ge oss fysiska reaktioner. Sånt. De flesta har sagt att har ett avklart fort till den musik. Sånt, till den musik de flesta har det sånt. Åh, den låter lika grej. Den låter lika grej. Åh, det är kul sånt. Den var inte så kul. Men någon gång så övertar kroppen musiksmaken. Kroppen den överstyrar hjärnan. Sånt. Sitter du hemma så att radion står på, så ser du på radion, ja då ska vi höra Rein Alexander med låten O helga natt. Och du tänker, ja då ska vi höra Rava Rava Dritten Dritten. Knäpp i sig källe, dritta källe. Men så begynner sangen så att plötsligt mitt ute i första refrängen, plötsligt begynner hårene på kroppen å reise seg, og kroppen klinker til med gåsut, og kroppen sier, helvete det var en fin sang. Du sier at jeg kan denne sangen ikke fin, og kroppen sier, visst faen jeg er fin. Men når han kommer til det refrenget der han går opp på slutten, så krøller til og med rævehuden seg. Og kroppen sier, er det mulig? Og med det i tankene, så skal vi nå avslutte med en sang. Og denne sangen har også til hensikt å gi dere gåsud. Vi har veldig lyst til at dere skal få oppleve gåsud i løpet av denne kvelden. Og hvis dere opplever gåsud under denne sangen, folkens, så vil jeg gjerne dere vise. Rekk opp en hånd og si, jeg har fått den. Jeg hører. For det er sånn at når du skal lage gåsehudsanger, så har du jo veldig mange forskjellige virkemidler. Så. Et virkemiddel er å ha en start som liksom bærer bud om at noe stort er i ferd med å skje. Er det noen som har gåsehudsanger da? Et annet virkemiddel er at tekster som refererer til elementene og naturfenomener, type lyn og torden og storm. Ikke alle slags naturfenomener, ikke sånn som slaps og underkjølt regn og sånt. Men skumring er bra, sant? Og yre fint, sant? Og så er det viktig å ha litt sånn hesvarstemme. Kom med himmelen, stjernevrimmelen, la det glitre. Vi kaller noen. Noen som har fått gåsut nå. Pappa, pappa, to stent. Over hav og vann, over fjell og strand, la noe lys farve. Mitt fødeland. Nasjonalromantikk. Se du. Men det sier folk flest gåsyn er å ha et refreng som sier noe om samhold og medmenneskelighet og som gir oss håp. I sammen blir vi alle stor og være søster og være bror største i stormens øye og stengsle. Jeg så du fikk pitte litt grann. Å nei, det er bare appelsinud. Det er appelsinud, det er så feil. Ja, nå Bjarte, nå klinker vi til med det vi har. Hvis dere får gåsud, rekke opp en hånd. Her kommer tenoren. Hør på vindens sol, lede an mot nord, la sjelen bruse. I foss og fjord. Disse jentene er døve. Og to av dem blir behandlet på Ahus.